Jeg må si det, når jeg begynte på programmet, så var jeg litt usikker på hva jeg skulle få ut av det. Så etter å ha gått på programmet en stund, så er jeg utrolig positivt overrasket over hvor konkret foreleserne har vært. Så jeg har alltid kjent at jeg har kommet ifrån samlingene med noen konkrete verktyg som jeg direkte kan begynne å anvende i jobbet.